Det var bra. Hei, velkommen til... Du må lage bloopers på denne videoen. Hei, og nei. Hei. Skal du si det nå? Jo. Æsj, det smør ikke noe godt sammen. Seriøst, er du pyser i dem? Seriøst. For jeg har gjort det før. Ja, ja. Det var det du sier. Ja, ja. Ja, ja. La oss gjøre det. Nei, vi bomma. Skriker jeg med familien din? Ja, nei, det er ingen som bryr seg. Emma, hvor skal du ha lyset? Hva skjedde nå? Nei, vi må skrive. Ja, ok, ok. Men vent! Hva? Det skjedde jo ingenting. Vi lager en video. Vi skal bare... Vi lager en halloween-video.